Du var med i The Voice i 2017, og da ble mange forelsket i stemma di. Og kjenner du liksom hvordan, når du skal gjøre denne låta i MGP, kjenner du at du får lov til å skinne like mye i stemma di på scenen denne gangen, som du gjorde i The Voice? Som jeg gjorde i The Voice, ja. Ja, det føler jeg jo kanskje enda mer også da. Eller fordi at... litt mer vant til å stå på en stor scene da, og som blir filmet, at jeg har gjort det i hvert fall noen få ganger før da. Så jeg får til å slappe av litt mer og kose meg litt mer på scenen og leve meg kanskje litt mer inn i det. At alt blir liksom litt lettere når man har gjort det litt noen gang før. Det ikke samme studio? Jo, det faktisk det. Akkurat samme plassen. Så du føler deg litt som hjemme? Ja, litt hjemme. Nå det onsdag kveld når vi gjør dette opptaket her, og hva har du gjort i dag? I dag så har jeg kommet akkurat fra kostymeprøve, og så har jeg spilt inn med låtskriveren, så det spennende. To spørsmål. Kostymeprøven tok litt lengre tid enn du hadde tenkt. Hvorfor det? Ja, det er jo, det er, kan si såpass at kostymer her, det er redesign. Så det er litt som skal sys inn og fikses på. Så det tar litt tid, og man må prøve litt. Og, ja, det var noe som kanskje ikke ble helt sånn som vi tenkte, så da må vi justere det litt. Så alle detaljer skal passe? Ja, det skal jo det. Ja. Og så glemte jeg å si, i dag også har jeg jo vært på 9-timen. Så det har vært en lang dag, mye ting som har skjedd, så jeg glemte at det var jo også i dag tidlig. Du har nettopp kommet til Oslo kanskje. Men disse låtskriverne, det er et nederlandsk låtskriverteam, kjenner du de personlig? Ja, eller jeg vil si at jeg kjenner dem ganske, ganske greit nå. Jeg dro ut til Nederland for å spille inn sangen. Så det er 4 stykker av dem. Så jeg har møtt 3 stykker der, bodd til 2 av dem. Så fikk jeg blitt kjent med dem ganske godt. Og så har jeg også vært med dem i dag og i går. Så jeg føler jeg har fått litt tid til å bli kjent med dem, i hvert fall 3 da, av dem 4. Er de her? De er her. Så de kommer til å sitte i salen? Ja, de kommer til å sitte i salen. Så det blir artig. Så deilig. Har du hørt noen av de andre låtene som er med på lørdag? Ja. Jeg har hørt alle 3. Hva tenker du? Jeg tenker at de er utrolig bra. Utrolig bra, så det blir nok konkurranse. Hvilken er det som er din favoritt hvis du ikke vinner da? Hvis jeg ikke vinner? Ja, godt spørsmål. Jeg synes jo at den Pink Jacket for eksempel, at den er veldig, har veldig sånn kul, en kul bit da. Den liksom, og du blir litt sånn, den er kul. Og den Vertigo, den tenker jeg også at det er en ballade, så det blir veldig sterkt, og det blir jo veldig sånn, her er det, og kjære du, den andre da, den siste, den er jo også veldig sånn festlig, og alle blir med. Og, og du er jo trønder, ja, så du må jo heie på alle de andre trønderne. Ja, det må man. vi er holdsommen, vi. Har du noe forhold til MGP og Eurovision fra før? Det er lov å si at du ikke har det, altså, men har du det? Ja, jeg så mye på det når jeg var liten. Så mer de siste årene at jeg ikke har sett så mye på det, men nei, når jeg var liten var jeg veldig glad i det. Så vi satt jo gjerne familien der på kvelden og så på. Og nå har du blitt 18 år, så nå har du sluttet å se på MGP. Ja, nei. Nei, da har du nok ikke det. Jeg har nok bare vært litt travelt de siste årene. Men jeg var veldig glad i det når jeg var liten da. Hva er det sterkeste MGP-minnet da? Altså, du har selvfølgelig Rybak, men har du noen andre? Er det Rybak som gjør? Det blir fort Rybak. Jeg var jo liten da, eller var kanskje 8 år når han vant. Så jeg husker veldig godt at, for det var, da hadde vi liksom ikke fått være opp, de andre årene så hadde vi ikke fått være opp så lenge at vi kunne få høre hvem som vant. Så dette var liksom første året vi fikk være opp så lenge at vi trengte ikke å stå opp dagen etter og spørre, ja, hvem var som vant? Så det var et godt minne. Ja. Ja, en koselig kveld. Ja, ikke sant. Og det var vel da mye av interessen for MGP eksploderte også, så har det bare blitt større og større de siste årene. Ja. Nå står du midt oppi det selv. Nå gjør jeg jo det, plutselig. Ja. Hvor viktig er det for deg å vinne da? Nei, jeg prøver jo litt å fokusere på å ikke tenke sånn at jeg skal vinne, fordi da blir jeg veldig stresset. Så da får jeg ikke til å kose meg, og jeg har jo veldig lyst til å kose meg. Så jeg prøver liksom å tenke at hvis jeg vinner, så er det en svær bonus. Finale i Trondheim da? Ja, det hadde jo vært helt sjukt. Det hadde jo vært veldig gøy, for det er jo ikke så mye som flere i Trondheim. Jeg hadde en drøm om sceneshowet ditt, skjønner du? Ja, jeg hadde, for jeg drømte, det er helt sant, jeg drømte at det kom et stort Hammond-orgel, for det er litt sånn orgelbild låta, og så satt Atle Antonsen og spilte på dette orgelet, og plystret det plystrepartiet. Ja. Er det sann drøm? Ja, det er spot on. Nei, det blir jo ikke helt sånn, da. Det blir ikke helt sånn. Det blir litt roligere i starten, og så etter hvert så blir det litt mer. Det kan jeg si.